Ja, i hvert fall så vil jeg si først og fremst tusen takk for invitasjonen. Jeg får lov å bruke en hel time til å snakke om yndlingstemaet mitt. Og det er kjempeviktig, et veldig, veldig viktig tema, synes jeg. Og jeg har sett på deltakerlista, og dere er veldig viktige som mottakere i forhold til dette temaet. Dere sitter ute i kommunen, sitter der hvor dere møter unge mennesker, og jeg tror at betydningen av kjønn er betydelig, betydelig undervurdert i Norge. Og det er det mange grunner til. Jeg tror en av grunnene er at vi tror at vi har blitt så likestilt at nå liksom er det ikke noe mer å snakke om. I tillegg til at jeg er klinikksjef på Bergensklinikkene, så jobber jeg på Universitetet i Bergen og veileder psykologistudenter. Og de forteller meg at de har altså ingen undervisning om kjønnsforskjeller og terapi i det hele tatt på universitetet. De skal jobbe med to folk, altså de skal jobbe både med kvinner og menn. De forteller at det går en som går på kjønnsrollemønster, og den er frivillig, og da reiser alle mannlige studentene seg opp og går. Slik at her er det et eller annet med at det er veldig lite av det, og så er det litt sånn ut. Det sier jo også studentene mine at det der, Karin, må ikke du gjøre, for det er helt sånn ut. Altså, de tror du er litt sånn gammel kjæring. Nå er jeg noe egentlig, og det, så det spiller ingen rolle, men litt den der at det er sånn avleggs. Og det at da snakker vi ikke mer om. Altså, nå er vi så blitt så frigjort, og kampen har vi tatt, så nå legger vi det til side. Så altså, nå slutter vi med dette. Og det at vi gjør det i et forebyggingsperspektiv, tror jeg er veldig, veldig dumt. Og jeg tror at begge kjønn taper på det, og jenter taper mest på det. Definitivt. Og jeg har etter hvert blitt sånn, etter å jobbe som psykolog i over 20 år, så har jeg liksom sånn, i gamle dager så er jeg veldig opptatt av hva som virker og virker ikke, og skal en være dynamisk eller kognitivt orientert, eller jeg kunne sånn, jeg slåss for den dynamiske modellen, hadde dyp forakt for kognitivt orienterte tenkende mennesker når jeg studerte. Jeg husker på kullet mitt så var det sånn fraksjoner, Der vi var de der adferdsterapeutene, og så var det vi dynamikere, og vi nesten samhandlet ikke i det hele tatt. To forskjellige verdener hadde ett sånn utgangspunkt, hvem er best? Og det drev med hele veien. Kjempespennende. Diskutert aldri kjønn i det hele tatt. I dag, så, sånn 20 år etterpå, så har jeg, så er jeg like fanatisk, men nå er jeg blitt fanatisk på kjønn. Altså nå er det sånn at ja, om en bruker kognitiv terapi eller dynamisk teori, er ikke så farlig, bare du har en teori med det du gjør. Det mener jeg fremdeles at du skal ha. Men jeg ville aldri lagt inn en kvinnelig rusavhengig kvinne i en behandlingsinstitusjon der du fikk behandling sammen med menn. Ville jeg aldri gjort, ville jeg aldri gitt gruppeterapi sammen med mannlige medklienter. Slik at hvis det sitter en pasient foran meg, som er en kvinne som har et rusproblem, beskriver et liv med en overgrepssituasjon og trenger terapi, og skal ikke være i Bergensklinikkene, og vi litt sånn ringer rundt og hører hvor hen trenger du å komme. Og hvis de som tar telefonen der sier at ja, alle er velkommen her, for her er folk i folk, og her er vi sammen alle, og det er ikke noe problem, så tenker jeg at dit skal du ikke, i hvert fall ikke dit. Og det er en gradvis overbevisning som nesten sånn grenser mot det fundamentalistiske, opp i hodet mitt, at sånt utsetter vi ikke kvinnelig rusavhengige på. Sånn at på behandlingssiden er det veldig, veldig tydelig, og så ser jeg at jo lenger jeg går nærmere og titter på forebyggingssiden, så ser jeg det at det blir også mer og mer tydelig der. Sånn at det er litt sånn utgangspunktet mitt, og sikkert derfor jeg har blitt spurt om å snakke i dag, jeg er helt sånn tydelig på det. Og jeg tror at den der tilsynelatende likestillingheten som vi har i Norge, fordekker en del problem, der vi ser at jenter kan oppleve ting veldig forskjellig enn gutter, og så når vi liksom pøser ut at ungdom er ungdom, så mister vi begge to. Og så vet jeg selvfølgelig det, at det finnes mer enn to kjønn i Norge. Altså det finnes mange kjønn i Norge. Altså, han, Ester Benestad Pirelli er et godt bevis på at det er mange kjønn. Han har til og med nå, jeg tror han har fått to pass. For han har ett pass der han er dame på, og ett han er mann på. Og det var noe med sånn, han reist ut av landet, så kunne han gått henne at han var mann. Men reist inn igjen til Norge, så kunne det gått henne at han var dame. Og han ville ha seg frabedt og skulle bli sånn kjønnsjekket, fordi at det var bare et mannepass. Så nå har han to pass. Og han har fått godkjent to navn. Og han er et veldig godt levende eksempel på at kjønn er mye mer spennende enn det, liksom det biologiske kjønnet mann og kvinne. Og det finnes mange andre varianter med kjønn, uten at du kan inn på det, men du har sånn rekevarianten. Altså du blir født til ett kjønn, og så skifter du kjønn i løpet av livet ditt.
Det en del øyer nede I Ny-Guinea, det også noen I Karibia, som har akkurat den genetiske defekten der gutter fødes, som tilsynelatende jenter, og så blir de oppdratt som jenter til de går I puberteten. Og når de kommer I puberteten, så vokser noe mye lenger enn det vanligvis skulle ha gjort, og så sier de, oi, dette her var jo en mann. Og så det et rituale som da gjør at han blir en mann. Og de mennene der de mest attraktive mennene I de øysamfunnene, fordi at de har skjønt både den kvinnelige verden og de har skjønt den mannlige verden, de helt sånn garantert ganske androgyn. Sånn at det mange varianter med kjønn, men når jeg nå snakker om kjønn I dag, så snakker jeg om den litt sånn veldig kjedelige, tradisjonelle måten å tenke kjønn på. Jeg snakker om kvinner, og jeg snakker om menn, og jeg snakker kanskje stort sett også om heteroseksuell kjærlighet. Men jeg vet også at I rusfeltet så det mange varianter av det også. I forebyggingsfeltet like så. Jeg jobber med studenter, også I terapi, og jeg har ikke tall på hvor mange av de terapiene jeg har hatt. Det mye av det de faktisk slet med handlet om å tørre å kunne si at de var homofil. Men jeg fra Bergen og på Vestlandet der, altså innover I fjordarmen der, så det ikke lett å si at den annerledes enn den der gemene hopen som vi hørte om tidligere I dag. Og at veldig mye av det som har vært grunnen til at de har slitt, har handlet om en seksuell attraktivitet som ikke passer inn I deres bygdesamfunn. Sånn at de vet at de finnes. Men I dag så skal jeg blir jeg veldig sånn firkantig og kjedelig sånn sett på at kjønn kvinner og menn. Og tegner med brent. Først så det sånn alltid smart. Sigmund Kartrud, nei, ikke Sigmund Kartrud, men Finn Skårderud, sier det at du skal alltid tilkjennegi din teoretiske plattform før du starter, slik at folk vet hvem du og hva du tror på, så tenker jeg at det greit å gjøre det med en gang, og sånn min teori, egentlig. Jeg tenker at sånn ser folk ut. Og her det gamle Sigmund Freud, han kjenner vi til, sant? Og han beskriver folk som sånn idde, og egoet og superegoet. Sånn at idde, og det vil nok han si lik hos kvinner og menn. Og jeg vil tenke at sånn røffelig, så jeg tror at dette her ligner ganske mye, om vi jenter, gutter, kvinner eller menn. Og det vesentlige, det han snakker om, det at vi alle sammen skrudd sammen litt sånn at vi tilsynelatende noe annet enn det vi egentlig Og det her idde her, den kan vi jo kjenne igjen om vi har blitt middelalderende også. Og ikke bare 17 år, altså dere som operert muligens I helga, kanskje fredagskveld, kanskje lørdagskveld på vei til byen, altså som den der saken som, jeg synes vi ikke har hatt den noen gang, som litt sånn, vil ikke vente til morgen, bare jeg gir liksom bluffen og gjør det nå, veldig aktiv på julebord. Han sånn, den der skulle jo ikke ha drukket mer enn noe, sånn, for det sier de I VG og Dagblad like for julebord, hvordan overlever julebord, og man skal ikke si til sjefen at sjefen en idiot, og ikke skal si til sjefen at sjefen en toppsjef heller, sånn, for du skal holde ganske ædre på julebord, det dumt å bli dritings på julebord. Så kan det hende at noen av dere opplever at sånn, altså, du har den der promillen, og så tenker du, ja, kaffe I bar nå, og så går du I barn. Og så liksom før du rekker snøren så sier du dobbelt whisky. Har ikke vært med på det? Og så tenker du, skulle ikke gjort det? Skulle ikke gjort det eller noe? Og så bare tenker du, pytten! Det jo egentlig så morsomt akkurat. Akkurat nå det jo så morsomt. Og så at I det du kvelver ned den dobbelt whisky, så står naboen der. Som vanligvis ganske kjedelig og ganske grå. Men akkurat det, akkurat da, så ser han ganske skjønn ut. Ja? Skal ikke flørte med han, det volder så mye problemer, men akkurat da så det noe sånn, kjenner du bruser I blodet og yes, jeg lever I dag. Har ikke hatt den følelsen? Kjenner den igjen nå? Ja. Den sier Freud, den må vi jo ha, og den ganske sånn, ifølge han så den irrasjonell, vanskelig å styre, den sånn, vil ikke vente til morgen, vil ha det nå. Sånn at det kjenner jeg veldig godt igjen til pasientene mine. Jeg skal ha behandling nå, låshus, ikke venter ikke en måned. Veldig gjenkjennbar, både for meg og for de. Litt sånn avhengig av settingene vi. Og så med sjalusien vår, seksualiteten vår, alle de der sånn fargebitene som vi har. Og så har vi den der typen der, som ofte mye mer operativ for oss på søndager. Søndagsmorgen, sant? I det du våkner søndagsmorgen. Og det du sånn gradvis virkeligheten går innover. Etter det julebordet, som litt sånn... Har jeg gjort det, eller har jeg drømt det?
Har dere hatt det? Hvor mye av dette husker jeg egentlig? Ja, og så gradvis så forstår du at du har ikke drømt det, du har gjort det. Og den er kjempeekkel, og hvis du da har en veldig hyggelig venninne som ringer deg 8:50 og sier «Kom an, hva full du var altså, herregud, vil du ha alt inno, eller vil du ha de porsjonene utover dagen? Hva foretrekker du, sant?» Og så er det sånn, da går du, tar du knæbøyninger, så sier «Aldri mer, og jeg er så lei meg, nå skal du slutte å drikke». Kanskje slutte å røyke til og med, i hvert fall skal du begynne å trimme, spise kli, begynne å jobbe mye bedre. Altså nyttårsforsett er jo sånn. Varer da til neste fredag, der denne her igjen opererer. Og sånn er vi jo alle, om vi er unge eller små, eller hva vi nå er. Og så har du den der røde dama i midten her, som Freud kalt for egoet. Som er liksom det tilsynelatende, rasjonelle, som vi driver og oppdrar som om vi er hele veien. Ofte lager vi til og med forebyggingstiltak på om, som om folk er rasjonelle. Altså, vi lager det som om hvis vi tror at hvis unge mennesker sier «Ja, dette har jeg lyst til», så tror vi voksne at da har de lyst til det. Og så tror vi at de er med på det, helt til vi skjønner 4 dager etterpå at de mente ikke det hele tatt. Men det var sånn de sa akkurat da, og så glemte de det. Så altså, vi opptrer på en måte som om vi tror at det er liksom bare sånn vi er, og ikke sånn. Og det gjør også, tror jeg, at ikke bare for at vi skjønner, gjør også at vi i utgangspunktet også gjør veldig mye rart, fordi at vi blir så skuffet. Altså sånn, de av dere som er tenåringsbarn, de blir så skuffet. Ja, men du lovte jo å rydde rommet. Men du sa jo til og med ja. Vi hadde jo til og med en avtale på det der. Og så gjør dere ikke. Ja, nei, fordi at det bare ble sånn. Og den er jo noe som er i oss alle, og som i hvert fall oss unge mennesker er veldig lite disiplinert. Mye mindre enn hos oss. Vi er litt mer disiplinert vi enn unge mennesker. Jeg har veldig sånn godt bevis på at mange er, altså det tilsynelatende, er ganske virksomt. Jeg har vært med sånn å kvalitetssikre pubene i Bergen, ansvarlig vertskap. Altså hvis de bare gikk på kurs, så fikk de lov å skjenke enda mer alkohol. Det heter forebygging. Og da var det, vi hadde alle dørvakten i Bergen, og de er litt sånn spesielle gruppe mennesker. Og vi satt der og snakket, jeg og en kollega, om rus og forebygging og betydningen av å passe på og sånn. Og alle så helt sånn passe fornøyde ut. Unntaken en, jeg hadde en sånn disippel midt lenge, og han tegnet og skrev. Og jeg tenkte, om ikke noe annet, jeg har reddet en dørvakt. En dørvakt har jeg i hvert fall fått med. Og så når det var slutt, så la han igjen notatet sitt. Og så ble jeg sånn i skjerven, jeg tenkte, hva er det? Han skal ikke gjøre sånn. Men så tenkte jeg, hva er det han har skrevet? Hva har han fått med seg? Det tok jeg kopi av etterpå. Det fikk han med seg. Og det var sånn kveldsundervisning, 2033, da snakket vi om røyking og røykeloven. Da ga han opp, sant? Så at til synelatende så det jo ut som han på en måte hørte på meg, men han var, altså, nå kan jo ikke jeg vite om han fikk med seg noe, men utifra notatene, så fikk han ikke med seg noen ting. Og sånn er vi alle, også unge mennesker, som vi skal forebygge. Så jeg tror at veldig ofte så glemmer vi den der irrasjonaliteten eller ulydigheten som innmari bra at vi har. Og når vi lager tiltak så funker det ikke, fordi at vi i så veldig liten grad tenker at sannsynligheten for at dette ja er et korrekt ja, er egentlig veldig lite. Det vet vi i terapi. Altså når pasienter forteller historien sin en gang, så vet jeg at de skal fortelle minst 1000 gang før de begynner å ligne på noe som de kan gjenkjenne seg og si jo, dette er på en måte den riktige historien. Og en lyver jo ikke fordi om en på en måte forandrer, en bare har et annet utgangspunkt den andre dagen enn den første dagen. Så sånn er det teoretiske ståstedet mitt, sånn tenker jeg. Så jeg er egentlig fan av Freud, selv om jeg da ikke er sånn at jeg er ikke fremmest i fanklubben lenger, men jeg ser nok midt i. Og så har han helt klart noe av problemet med Freud. Og ikke bare Freud, men alle de store teoretiske tenkningene er jo kjønnsperspektivet hans. Det var jo en katastrofe, rett og slett, altså. Og der var både han og Jung og de som kom etter utrolig naive i forhold til å tenke kvinner. Og Freud, jeg vet ikke om dere har hørt om penismisunnelsen. Den har dere kanskje hørt om.
Altså, Freud hadde jo en teori på hvorfor kvinner ikke kan bli klinikksjefer, eller statsministre, eller store ledere, og det var denne penismisunnelsen. Altså, vi gikk rundt i verden og så hva menn hadde mellom beina, og vi var så misunnelige på den der penisen, at vi på en måte sånn ble liksom baksnakkerske, og fikk liksom sånn så mye energi gikk med opp på det her, at vi rakk ikke å videreutvikle oss selv. Og Freud hadde også sånn gleden av, altså kvinners lykke når de føder barn, så er det for at da tar vi sånn hevn en gang for alle. Altså mellom beina våre da, så kommer det sånn, hva er Ari Bens, sånn gylden handlete, sant? Altså da, det er ingen som slår den størrelsen der, altså. Og det er lykken, mente Freud, det var da fikk vi på en måte sånn realisert den her penismisunnelsen en gang for alle. Og jeg tenker sånn, hver kvinne som har født barn vet at det kanskje sannsynligvis noe av det siste vi ønsker oss, akkurat der og da når vi føder barn, det er det siste vi tenker på en penis, det tror jeg ganske bestemt. Tåler dere den helt usakelig en litt tidlig på morgenen? Ja. Det kan hende at noen har sett den, men hvis Freud hadde levd i dag, så ville han ha skjønt, for det er klart at det er jo noe problem med at alle de der store tenkere vi bygger teoriene våre på, de er gamle, ganske konservative mannstenkere, altså. De var lite nytenkende på kjønn, og at de, så, og vi må ta det i den historiske konteksten de er i. Og Freuds penismisunnelse, den, har dere sett den her? For det er noe sånn typisk sånn kjønnsgreia, den er veldig typisk, den ligger på nettet, så den er tilgjengelig. Og den er sånn helt typisk, en mann som imponerer. Ja, han kommer lille gutten og sier, se hva jeg har. Det gjør veldig ofte menn når de skal imponere kvinner, se hva jeg har. Ja, og han har seks klinkekuler. Og så møter han her en dame som ikke sier, Gud, har du seks klinkekuler, hvor flott. Det hun her gjør tilbake, som er veldig uvanlig, hun konkurrerer tilbake. Så sier hun, ha, jeg er syv, sier hun. Så tenker han, her er det mer å by på. Sier han sånn. Prøv deg på den. Men til den er 80 øre, så svarer hun tilbake, springer alle her en krone. Og da er det at han tenker denne penisen, sant? Da husker han Freud. Så gjør han følgende genistrek. Han gjør sånn. Men du har ikke en sånn en. Hvorpå det? Altså, og her stopper jo Freud sin teori. For hun sier, nei, det har jeg ikke, sant? Og så går vi rundt og med sunnet. Men denne jenta her lever ikke på Victoria-tida, men i 2005. Så hun sier sånn. Men jeg har en sånn en, og med en slik en kan jeg få så mange sånne som jeg bare vil. Ja, så den. Og det er jo noe av sånn, problemet er jo at, og det er sant, altså veldig mye av den tenkningen vi har rundt kvinner og kjønn, og menn og kjønn, handler om ganske sånn forstokket kjønnsrollemønster. Veldig mye av forskningen er gjort på menn, der de har sett sitt eget kjønn, og laget teorier utifra det. Kolberg, han er gått ut av bøker nå, fordi at liksom, teoriene hans datt sånn veldig kjapt en dag, for noen år siden. Han var en av de store når jeg studerte. Han hadde det samme, han hadde ikke penismisunnelsen som begrep, men han hadde at kvinner ble alle direktører, det var redde, for det har de vært enige om alle sammen, at kvinner kan ikke bli direktører. Men han sa det at de var så moralsk forkvaklet, fordi at vi fødde som jenter, så vi på vår mor som var undertrykt, og så valgte vi å identifisere oss med den undertrykte parten. Og derfor det var så traumatisk at Holberg, at det i seg selv gjorde at vi liksom aldri kom oss opp av noe annet enn liksom gjørma. Og han begrunnet det med masse empirisk forskning. Han hadde en svær undersøkelse i Amerika med skolebarn, der han ga skolebarn følgende etiske dilemma. Du bor i en gate, i denne gaten bor det en mann, han er nå blitt syk. Vil du bryte deg inn på apoteket for å stjele medisin for å redde liv? Altså vil du bryte deg inn som en lov? Altså som et lovbrudd for å redde liv, altså gjøre noe ulovlig for å gjøre noe høyverdig. På 60-70-tallet så ville de aller fleste guttebarn i Amerika si at det ville de gjøre, mens jentebarn ville si nei, det ville de ikke gjøre. Så stor en del ved lag at sånn jenter tør ikke, sant? De feiger, de tør ikke bryte seg inn, de lar folk dø foran beina på seg, de har ikke den der modigheten som menn har. Helt til det kom en kvinneforsker som heter Carol Gilligan. Hvis hun har lyst til å lese fantastisk kvinneforskning som er helt holdbar enda, så er hun absolutt å anbefale. In a different voice, en av bøkene hennes. Så gjorde hun nøyaktig samme undersøkelsen, men så satt hun et spørsmål. Hun sa, hvis du ikke
ikke vil bryte deg inn på apoteket, vil du fortelle meg hva du, vil du fortelle meg hva du tenker? Hva tenker du, hvis ikke du vil det? Så fikk hun, som Kolberg, nøyaktig de samme forskjellene, at det var langt flere gutter som hadde brytt seg inn enn jenta, men de jentesvarene var som følger nesten alle sammen. Som ikke ville bryte seg inn. Nei, jeg ville ikke bryte meg inn, for jeg ville gått til apoteken, banket på døra, forklart situasjonen, så hadde jeg fått medisin. Og jeg har en kollega med som var på den store Kolberg-konferansen, når Kelly Gilligan, som helt ung psykologistudent, la frem dataene sine, og hele hans forskning gikk rett i do. Og det eneste hun hadde gjort, var at hun hadde tenkt kjønn. Hun hadde tenkt at det må være en grunn til at her svarer folk forskjellig. Og det er, altså hvis vi i forebygging tenker at folk tenker likadan, så er det nettopp da gjør vi de samme feilene som Kolberg gjorde. Og forebygging er kjempekomplisert, jeg skal bare vise hvor forferdelig komplisert det kan være. Så komplisert kan det være. Den er Erik Iversen sin, som jobber sammen med oss, og han bruker å legge på den for å vise hvor enkel forebygging kan være. Og jeg bruker å legge på den for jeg synes det er så komplisert at ting henger sånn ihop, og det er så vanskelig, og hva virker. Virker det da, altså hvis du får en snill lærer, er det forebygging eller ikke, og hvordan kan du måle alt det der? Sånn at det å måle sånn virksomheten av det er fryktelig vanskelig. Og det blir også sånn at forebygging blir litt sånn at alle snakker om det, og liksom folk gjør så lite med det, og det tror jeg kommer blant annet av at den er vanskelig. Den er vanskelig å rasjonalisere og si hva er det for noe som er forebygging. Og så tror jeg at vi veldig ofte, vi som driver med forebygging, vi roter til nivå. Jeg skal snart komme inn mer på kjønn altså, men jeg vil ha med dette her først. For vi driver og roter på nivå når vi snakker om hva som virker og ikke virker. For det som virker av forebygging, det er det vi ikke liker. Altså vi vet hva som virker i forebygging. Det er steng polene, skru opp prisen på alkohol og lag 25 års aldersgrense. Så hadde vi ikke noe problem altså. Politisk, en helt umulig sak, det ville aldri blitt valgt på de der andre, men det virker. Altså om det er gyldig befolkning, en annen sak, men det er det som virker. Det er restriksjoner, og strenge regler, og så er det dårlig tilgjengelighet. Og det vet vi. Sånn at det er noe med at for hver pub vi åpner, for hver avgift vi setter ned, så jobber vi mot. Altså da jobber vi for at vi får en våtere kultur. Så sånn snille lærere og greie ruseksperter og sånn, har mye mindre effekt, sannsynligvis, enn aldersgrense. Promillekontroll, altså den 0,02-promillen vi har hos oss, kjempeeffektivt. Det virker. Det vet vi. Så på det nivået her, tror jeg vi alle kan komme med ganske enkle spørsmål. Jeg tenker at det her kan vi som rusforebyggere si. Hvis dere vil ha mindre alkohol i kommunen enn dere, større kontroll og mindre tilgjengelighet. Få alkohol, få øl på pole for eksempel, så har vi gjort en stykke jobb. Men da jobber vi politisk. Og sannsynligvis så er det vel, ja, knapt nok Kristelig Folkeparti heller tar ikke den lenger nå, altså. De er veldig stille med den her, enda vi vet at det er sånn det er. Og så kan du si at på lokalt nivå så må vi tenke annerledes når vi tenker oppvekstvilkår. Da synes jeg det at det første innlegget var en veldig sånn godt eksempel på det. Varm, trygt, godt samfunn. Snille, greie, voksne, rusfrie arenaer, ta vare på hverandre og sånn, så vet jeg at det hjelper. Mye vanskeligere mål, men det hjelper sannsynligvis. I hvert fall så er det sannsynligvis lite skadelig å ha det bra. Og så vet jeg på det individuelle nivået, så er det helt andre ting. For ruseksperter tror at de kan gi råd. Her kan ruseksperter gi veldig lett råd. Her kan vi si sånn og sånn og riktig galt. Her kan vi si, ja, med en ganske høy prediksjonsverdi, så kan vi si sånn og sånn. På det nivået her, så bør vi holde oss unna viruseksperter. Det driver vi på og gir gode råd der. Og det er sånn at vi går ned på foreldrenivå og gir veldig enkle råd. Jeg synes viruseksperter gir veldig enkle råd til voksne. Når vi for eksempel sier det er kult å være teit voksen og si nei til alkohol til barn før de er 18 år. Det driver vi ruseksperter si. Det sant er, etter mine begrep, kjempeenkle råd på veldig kompliserte forhold. Det vi vet at 90% av ungdom før 18 år har brukt alkohol. Så her har vi en helt annen utfordring. Her har vi en realitet, vi kan ikke forebygge at det ikke det er en fordel at vi hever det byalderen, men her har vi faktisk en realitet at de drikker, så her må vi forholde oss til spørsmålet på en helt annen måte, nettopp det, hvordan kan du redusere skaden ved alkoholinntaket ditt?
Og da gjør vi noe som fryktelig komplisert. Vi må si at noe som ungdom gjør som ulovlig, må vi på en måte forholde oss til. Det har ruseksperter fryktelig problem med å forholde seg til, fordi at da gjør vi noe som kanskje, muligens ikke er juridisk. Det en sånn skraplyd her. Er det håret? Er det dere? Sånn. Dere er med på det at her er det nivå, og det er så viktig, fordi at ellers så roter vi. Når vi snakker om forebygging, så kan vi liksom tro at alt er like, enten sånn sausa sammen i samme greiene, eller at alt gjelder likedan, men det er ikke sånn det er, altså. Og at vi som likte veldig godt det første forholdsholdet sa at sånn, det er ingen som kjenner ungene sine så godt som foreldre. Og da kan ikke vi ruseksperter si, sitt opp når barnet ditt er 15-18 år, så skal du sitte ædru hver fredag og lørdag og kjøre og hente og bringe og være til stede. Altså, sånn, det gjør jo ikke ruseksperter selv engang i forhold til sin egen familie. Altså, vi skal passe oss for en del av de der rådene vi aldri selv har levd opp til. For vi sitter også hjemme og ruser oss, det er jo det vi gjør sånn innimellom. Vi drikker vin en fredagstil eller lørdagstil. Og det gjør vi jo fordi det er godt. Vi gjør det fordi det gir en god rus. Altså, det er jo vist at dere er Fekjær helt uenig. Jeg fikk verstingeprisen i fjor. Det er Hans Olav Fekjær som gir ut. Det gir han til den som er den overhovedet mest dummeste personen ever i media det året for verstingeprisen. Og den fikk jeg stort sett, så har journalister av Aftenposten fått den, men jeg var første fagperson som fikk den. Og den fikk jeg 2004, fordi at jeg sa at rus gir en god lykkefølelse. Det sa Hans Olav, det er psykologisk innbilling, bare psykologisk innbilling. Og da kan vi være uenige, og i hvert fall så er en del hjerneforskere som sier, som støtter min teori på at hvis du drikker lite, og du drikker sjeldent, så får du den lykkefølelsen som er lik som når du har sex, eller spiser god mat, eller ammer barnet ditt. Problemet med rus er at altså med sex så får du ikke den der habitueringen så fort. Du får den etter hvert med sex også, altså. Men med rus så får du den kjemperaskt. Så hvis du drikker en 2-3 gang i uka over en stund, så habituerer den her fort, og du får ikke den euforiske følelsen. Du blir bare liksom rolig og avslappet. Så ser det som amming og mat har større sånn virketid enn både sex og alkohol. Men det er jo derfor vi driver og ruser oss, og det er jo derfor også unge jenter og gutter ruser seg. Det er jo ikke fordi at de synes det er kjempespennende å være drita full og spy på naboen og sånn. Altså, i en bitteliten noen kulturgrupper, gutter, 14, 15, 16, kanskje 16, 17 år, vil kunne synes at det er kult å være dritings. Men jeg har snakket med masse unge jenter, jeg har vært på hevevis av skoler, jeg har snakket om rus med videregående jenter, og det, jeg har aldri møtt noen som synes det var morsomt å spy. Eller ikke husker det de gjorde, hvem de lå med dagen før, altså, jeg har aldri møtt noen. Altså, og at det veldig ofte så strever en med, hvordan skal jeg få det til, hvordan skal jeg få kontroll, hvordan skal vi unngå å havne i de situasjonene vi har kommet til. Og veldig mange av disse unge menneskene har ikke kompetanse. De tror at de kan drikke så mye heimbrent uten at det gjør noe, for det smaker jo ikke noe spesielt. Eller de tror at det er helt greit å kvelve neppa, for også fordi de synes det er så fælt på smak. Så altså holde seg foran nesen, så kvelve ned i halv flaske vin, og ikke være klar over at når du får så store doser så fort, så blir du kjempefull. Altså, den kompetansen sitter jo vi med. Vi har jo drevet på med dette her og gått på trynet, og mange av dere har vært drita full på godt norsk, der oppe i hånden. Ja. Mange av dere har et blackout, da. Ja, litt verre, sånn, ja. Sånn, noen av oss har hatt. Sånn, vi har jo kompetanse på det, har levd gjennom det, og så sitter vi og sier vi til unge barn, nei, nå skal vi snakke rusfri diskotek. Ja, dette skal ikke vi snakke om. Ikke det her, ikke det, ikke det dere gjør med. Nå skal vi gjøre noe helt annet, nå skal vi spille biljard. Sånn, og det er jo litt den forebyggingen der, altså blir, etter mine begrep da, så kan vi risikere at han ikke blir så vellykka. Og så tror jeg at vi skal ha et forebyggingsperspektiv, der vi, altså for det handler ikke om helse, sånn, vi har vært sånn helsefremmende, og det drev jeg predika en stund nå. Jogge mer og spise mer frukt, så blir du lykkelig og sånn. Bedre være rik og frisk enn syk og fattig og sånn. Det drev jeg sånn, og det tror jeg ikke så mye lenger på. Jeg tror at det er bra å være rik og frisk enn syk og fattig, men jeg tror ikke det hjelper i forebyggingen, og i hvert fall ikke med unge mennesker. For der handler det ikke om helse, men det handler om trend. Altså ikke hva som er, om du får kreft for røyking, når du er 50 år, det er helt uinteressant for en 14-års gammel jente som begynner å røyke. Men det er trendy.
Og det betyr at greier en å få, altså greier en å få Arne som sitter baki der, han sier at vi må prøve å få fyll og flast og bli like ekkelt. Og det er et poeng, altså greier en å få noe av de tingene i rusforebygging til å bli rånete og teit, så ser det ut som at det i et forebyggingsperspektiv har mye større effekt. Slik at, og den har Høybråten skjønt, og han har skjønt at røykekampanjen ikke kan brukes på alkoholkampanjen. For røykere er jo nå det ene som trenger folkeferdig, vi kan mobbe med god samvittighet. Og altså, vi trenger ikke skyldfølelse engang for å mobbe røykere, for de er så ut nå at det er mye vanskelig å rekruttere folk som er inn på røyking, i hvert fall gutter. Altså, populære gutter røyker ikke. Problemet er at en del populære jenter røyker akkurat rundt 14-årsalderen, 15-årsalderen, og så er det ikke inn lenger ved 16-årsalderen, men da er det såpass sagt at det er vanskelig å gå av det. Men alkohol er jo ikke sånn. Alkohol er jo kjempepopulært. Det er jo inn til 1000 å drikke alkohol. Alkoholkonsum i Norge bare stiger og stiger. Og folk syns det er kjempespennende å gjøre det, og vi gjør det alle sammen. 90% av oss dripper med det. Så det er jo ikke noe sånn ungdomsfenomen. Det er jo for så vidt ikke heller narkotika. Altså de som har røkt mest hasj i Norge er jo de over 50. Det er jo ikke unge mennesker. Kjønn og behandling. Altså den her kjønnsløsheten vi har i Norge, det vi sier at vi er helt make. Det er kanskje noe mellom beina som skiller oss, og så er det kanskje et eller annet sånt som skjer. Men vi er helt make, vi er helt likedan. Det gjør at vi ikke ser hvor utrolig kjønnsdelt egentlig av samfunnet her. Vi er det samfunnet med en av de dårligste kvinneandelen i styrerom i hele Europa. Altså Portugal, en del afrikanske land, mye, kommet mye, mye lengre på kvinner og makt enn hva vi har kommet i Norge, faktisk. I forhold til rusmidler og psykiske problemer, så har vi omtrent et kjønnsdelt marked. Vi jobber i Bergensklinikken tett mot Ullevål sykehus, og det vi sammenligner, det er så spennende å se at på Ullevål sykehus så er det 80% av klientpopulasjonen der, det er kvinner. Og de forstår ikke hvor mennene blir da. Det finnes ikke en eneste deprimert personlighetsforstyrret mann omtrent i Oslo. Mens i rusfeltet så har vi i dag 70% menn i behandling, og vi får ikke tak i damene. Og det er sånn, da spør Ullevål, ja, men hva gjør dere for å få tak i disse mennene? Så sier de, nei, ikke noe spesielt. Og da tenker jeg, det er jo ikke rart at dere ikke får tak i disse mennene. Hvis du er mann og er litt engstelig av deg, og litt avhengig, og kanskje litt sånn trøbbel med sosiale relasjoner, så skal du sitte i en gruppeterapi med 10 stykker, og så er det 9 damer der fra før, og så skal du sitte der alene mann, og så kanskje snakke om potensproblemene dine. Altså, det er jo ingen av oss som vil ha gjort det. Og det samme er det også i rusfeltet, slik at vi har i dag et kunnskapsfelt der psykisk helsevern vet veldig mye om kvinner, og rusfeltet vet veldig mye om menn, og så vet vi veldig lite om de andre tingene. Sånn at når vi da jobber på både å forebygge psykiske problemer og rusproblemer, så blir den en kjønnsforskjell som er ganske alvorlig, fordi at det er mennene som får rusavhengighetsdiagnosen, og kunnskapen på rus henter vi derifra, mens kvinnene, de får depresjonene. Og så henter vi kunnskapen om depresjoner derifra. I Trøndelag, Nord-Trøndelag, så var det en klok mann som sa, men er ikke menn deprimert da, sa de. Det er innmari rart ikke deprimerte menn, for vi har jo nesten bare deprimerte kvinner i Norge. Og så laget han et spørreskjema der han tok høyde for at menns beskrivelse av depresjon er annerledes. Så fikk han at menns depresjon i Nord-Trøndelag akkurat like høy som blant kvinner. Men menn uttrykker det annerledes. Deprimerte gutter sier ikke at de er trist og leise og gråter, de er urolige, de er tiltaksløse, de er aggressive, de smeller med døra. Det er et helt annet uttrykk enn hva kvinner har. Og akkurat det samme er det med rus. Ruskartlegging i Norge. Altså, en del av de mest anerkjente instrumentene fanger opp mannlig rusadferd og ikke kvinner. Og det betyr at når du kartlegger da unge mennesker på risiko, så kartlegger du menns adferd og ikke jenters adferd. Dette er et kjempeproblem. Det er også et kjempeproblem at vi har en utvikling at denne tilsynelatende likestillingsheten gjør noe med rusvanene til ungdom. Og den store utfordringen i dag er jenters bruk av alkohol.
når rusbruken i fjor stabiliserte seg, eller var på vei til å gå ned, så var det fordi at gutter hadde en mye mindre økning enn hva jenter har. Mens jenters rusutvikling har stort sett vært ganske kraftig stigende, og ikke særlig reduserende det siste året, så ser vi at hos gutter så ser du at økningen er enten mindre eller reduseres litt. Og vi ser akkurat det samme på røyking. Nå er det to i Norden, to grupper som røyker, det er danske menn og norske kvinner. Ellers er det stort sett ut, og det handler om at her er det disse unge jentene som begynner veldig, veldig tidlig å røyke. Og så handler det om at guttene kutter ut røyken. Nå røyker det en del hasj, disse guttene. Og så er det noen undersøkelser, Willy Pedersen har undersøkelser som sier at jenter røyker like mye hasj som gutter, så sier Hilde Papper ikke sant. Så dette her vet vi ikke riktig altså, hva det stemmer, men at det er en trend der alle rusforskere vil si at oppsatsa, pass på disse aggressive, tiltaksløse guttene, som vi ikke riktig vet hva vi skal gjøre med, og disse innmari trendige, rusavhengige jentene som vi ikke riktig vet hva vi skal gjøre med. Det tror alle forskere i dag vil være helt enige om at her har vi grupper som trenger spesielle tiltak. Det er sånn at jenter i dag, her er vi helt likestilt, og det betyr at vi er en, jeg vet ikke om dere leste, det var en sånn rapport som kom om forskjell mellom kvinner og menn, det var på nettet for noen uker siden, så var det om sånn beruselse i forskjellige land i verden og i Europa spesielt. Og da var det sånn at menn drikker mer enn kvinner, menn er oftere beruset enn kvinner, menn røyker mer enn kvinner og sånn, og så var det opps, det er noen land ikke dette gyldig for, og det var Norge nesten på alle punkt. I Norge så er kvinner like ofte beruset som menn, kvinner tar igjen menn i forhold til røyking, altså der har vi en likestilling, og vi var en av de første i verden som fikk det. Vi fikk det allerede i 1998, så kom den første undersøkelsen som viser at norske jenter i 10. klasse drakk seg like ofte like full som norske gutter. Og vi var på det tidspunktet den eneste i verden. Så når de presenterte undersøkelsene internasjonalt, så sa de andre forskere at dette er bare en trend, og så ser vi at Europa kommer etter. Og nå har vi det, altså Finland har det, Irland har det, England har det. En av de siste undersøkelsene fra England viser at kvinner i ung middelalderende, altså middelalder er over 30 år hvis du lurer på det, så litt sånn ung middelalderende, sånn mellom 25 og 35 år, i den gruppa så var det flere kvinner som var oftere full enn menn. Så i England har det gått enda lenger. Og det er en par undersøkelser i Norge som viser det samme. Sisten ifra helse... et av de store forskningssentrene i Oslo gikk på at 50% av alle 16 års gamle jenter i Oslo hadde vært beruset, altså full en eller flere gang. Ekstremt høye tall altså. Og vi da tenker på at italienske kvinner, jenter på samme alder drikker nesten ikke, 30% av amerikanske jenter er avholdsfolk. Så er Norge et land nå, selv om konsumet er lavt, så er Norge et land nå der mange drikker, og når vi drikker, så drikker vi oss kanonfull, og i denne gruppa her så går disse unge jentene ganske kraftig. Og det er en utvikling som er ganske skummel. For det er også sånn, altså hvis vi tenker på, jeg skal ikke dra det, men hvis vi tenker på sånn tre generasjoner siden, så var kvinners hverdag helt rusfri omtrent. Altså, du skulle ha jobbet intenst for å få et rusproblem. Min mormor skulle ha jobbet intenst for å få et rusproblem, altså. Drakk en gang i året, julaften. Ellers så var hun helt ædru. Og hvis jeg ser mitt eget liv nå, så har jeg, altså i min alder så har jeg bare to rusfrie. Nei, én rusfri zone igjen, det er når jeg kjører bil. For jeg ammer ikke, og ikke har jeg barn lenger, ikke er gravid heller. Så det er noe sånn, når du kjører bil, når du ammer og er gravid, så er det de rusfrie zonene du har igjen. Altså, ellers er det rus i alle ledd av der du er. I venindeflokken min drikker vi alkohol, hjem drikker jeg alkohol. Kvinner med høyt utdannelse drikker innmari mye på arbeidsplassen. 40% av det alkoholen vi konsumerer gjør vi på jobb, altså det vil si sånn som i kveld, når dere skal spise middag i kveld. Er dere på jobb, eller har dere fri? Sånn, mange av oss tenker at vi er jo på jobb, men vi kan kose oss med glass rødvin allikevel. Slik at det ikke er en eneste rusfri zone igjen. Og vi var som kvinner før på 30-årene beskyttet fra det her, her på kjønnsrollemønstrene våre. Den beskyttelsen har vi ikke lenger. Og når vi da vet at kvinner tåler alkohol dårligere enn menn,
så kan jeg på en måte forestille seg utviklingen på dette her de neste 10-20 årene. Vi vet også at det er i sosialdemokratiske Norge med likestilling at det er, vi er høyest i Norden på grad av seksuelle overtramp for jenter under rus. Det er det svenske forskere som har funnet ut at her er vi høyere enn alle andre land. Og så mange som 20% av jentene våre, det er 1 av 5, jeg synes det er veldig mange, vil før de har fylt 18 år ha opplevd enten en ubehagelig eller en alvorlig, traumatisk opplevelse med seksualitet og rus før de har fylt 18 år. Og når vi prøver i islamske land, så er det største spørsmålet, hva er all verden grunnen til at dere ikke beskytter jentene dere? At hun var så full at hun greide ikke å si nei, slik at han trodde at hun ville det når hun ikke sa nei. Altså, det er en type kultur som er ganske spesiell for det nordlige halvkulet, egentlig. Jeg sier ikke at det ikke foregår overgrep på kvinner rundt omkring i verden, det er ikke det jeg sier. I forhold til rus er dette spesielt. Italienske kjærestepar vil, altså i Norge så er det sånn at hvis du bytter partner for en ny kjæreste, og første gang du debuterer seksuelt, så vil sannsynligheten være jo fullere, du er jo større sannsynlighet er det for at det skjer. Mens i Italia er det motsatt, for eksempel. Altså i Italia er det sånn at sannsynligheten for at det skjer når du er ædru, ikke når du er full. Altså er du for full, så vil ikke gutten ligge med deg. Han vil vente til du er ædru. Det gjør også at vi har ganske høye aborttall i Norge på unge jenter, fordi at selv om vi er gode på kondombruk når vi er ædru, så er vi ganske dårlige på det når vi er full. Når vi har bal, altså det er noe med drikkemønstret vårt, fylladferden vårt, og denne tilsynelatende likestillingen som sier at det er like ok for jenter å drikke som gutter, som gjør at beskyttelsen forsvinner. Og dette er alvorlig hvis vi ser på forskning, bare fordi at dette Sharon Wilsnake, hun er sånn Beatles og Stones og hun og sånn på en gang i rusforskning på kvinner, og knallgod, hun har følt generasjoner, sånn longitudinelle studier som hun har følt i generasjoner, følt med hvem får et rusproblem, og så har hun sett på normalpopulasjonen, så har hun sett i etterkant hvordan gikk det med folk. Og da ser hun det at det er den faktoren som predikerer rusproblem sterkest hos kvinner, det er seksuelle overgrep. Altså det har vært utsatt for enten voldtekt eller incest, er den som predikerer det. På sånn faktoranalyse så forklarer den 40% av resultatet, og det er veldig, veldig, veldig høyt. Det er sterkere enn økonomi, sterkere enn utdannelse, sterkere enn alle andre ting, det er ingenting som forklarer det så høyt. Så når vi da har denne kulturen der vi ikke greier på en måte å beskytte disse jentene våre, så vi vet at i etterkant så er dette noe som skaper problem, så har vi en utfordring. Willy Pedersen sier det samme i sin Oslo-undersøkelse. Altså disse seksuelt misbrukte jentene starter med et rusmønster som er veldig spesielt og veldig skadelig, og som har denne sånn rusa for å bedøve seg, og som vi vet på sikt har mye større sjanser for å utvikle store problemer. Så her er det også en sammenheng som er ganske alvorlig. Sant? Og så er det det at vi tåler alkohol mindre, mye mindre. Slik at når vi driver og snakker om alkohol og forebygging og sånn, så er det sjeldent at vi for eksempel kan instruere, og det bør vi gjøre. Altså galante menn skal drikke 2/3 av vinflaska og overlate 1/3 til sin kvinne, og så får de heller betale, siden de drikker mest. Altså. Men unge jenter gjør jo ikke det, de deler 50-50. De deler sixpacken med kjæresten sin, som gjør at disse jentene blir fullere, de blir lengre full, og de blir utsatt for større, kan også bli utsatt for større skadeverk, fordi de har mindre kontroll. Og ideen på sant, at alkohol er så dyrt i Norge, gjør også at vi, sant, vi kalver ned på siste resten. Det husker jeg, første året vi var i Italia, og ungene mine så at italieneren gikk fra matbordet uten å drukke vin sin, og sa de har ikke drukket vinen sin, og så bare går de! For det var de da ikke vant på at sine foreldre gjorde, sant? Står det bare vent litt, siste, sant? Vi tåler dette dårligere, altså. Vi er jo stort sett ganske suverene på det meste kvinner, men på rus er vi kjempedårlige. Altså, så det lønner seg å være jente når du er nyfødt og sånn. Da har du mindre fødselsskader, får færre hjerneskader, du har sjanse for å leve lenger og alt mulig sånt. Men akkurat på alkohol og på sigaretter, altså på rusmidler, så takler vi det dårligere. Og vi er mindre, det er mer fett på kroppen vår, vi ser annerledes ut, og vi skal se annerledes ut. Og selv om sånn, vi har hormoner som beskytter oss en viss grad mot en del lidelser, så gjør det ikke det så stort grad mot rus.
Og når vi kommer i overgangsalderen og en del av disse østrogenhormonene forsvinner, så er vi enda mer utsatt for å utvikle altså skader av rusinntak. Så her er det, det er forferdelig urettferdig det her, men det er sant. Og det samme er det på sigaretter. Mye verre for jenter å røyke enn for gutter. Og likevel, da, så setter vi ikke et ekstra støt på jenter, mye mer skadelig. Altså det ene er at vi får dobbelt så mange rynker. Det i seg selv er jo kjempeurettferdig at vi får mer rynker enn menn når vi røyker. Men det er også sånn at det er mye større dødelighet på hjerte-karsykdom og andre sykdommer. Lungekreft, jeg tror det var større, men forskning, for den forskningen jeg har vært inne på, nå sier at det er ikke noe særlig forskjell. Men det er helt klart mye skadeligere for unge jenter å begynne å røyke enn det for unge gutter. Så det er verre for oss å begynne å røyke, og det er verre for oss å begynne å drikke. Og likevel så er det sånn at det er de unge jenter nå som inntar arenaen. Og så er det vi som heter medikamenter. Ja, det gjør vi jo. 70-80% av antidepressivene i Norge spises av kvinner. Jo eldre du er, her er ikke så mye som på forebygging på ungdom, jo eldre du er, og hvis du skulle finne på å være enslig, så er sjansen for at du er høykonsument. Altså, gå til doktor, ja, sånn rundt 60 år, og si at du har litt sånn meningen med livet, så er sjansen ganske stor for at du ender opp med medisin. Og det er jo ikke fordi at doktere og alt det er jo ikke fordi at doktere ikke riktig sånn bryr seg om kvinner, men det handler også om kunnskap, det kanskje handler om det. Men vi har store forskjeller som vi i veldig liten grad tar hensyn til i forebyggings. Jeg ser veldig få tiltak som er spesifikke for kvinner, for jenter og spesifikke for gutter. Veldig, veldig få. Og når jeg leser de her direktoratet sine forebyggingsanbefalinger, så finner jeg det nesten ikke. Jeg finner kanskje en liten setning, og det skulle ha vært virkelig en av overskriften etter mine begrep. En sånn liten digresjon er jo innmari interessant, for du ser det jo ikke bare på rus der, du ser det også innenfor medisin. For eksempel hvis du ser på sånn prosedyrebehandling av hjerte-karsykdom, så hjelper den for menn og ikke for kvinner i det hele tatt. Fordi at når menn får hjerte-karsykdom, så får de, altså menn er jo ofte gift med yngre kvinner, og så får de hjerte-karsykdom-problematikk mye tidligere i livet sitt. Slik at de er stort sett unge, får dette hjerteinfarktet og gift med en kvinne som kan pleie dem. Så da er det en sånn liksom, medisinsk anliggende, dette hjertet, sant? Men når kvinner får hjerte-karsykdom, så er det slik at vi får mye senere i livsløpet vårt, som gjør at vi er eldre. Og når vi er eldre så har vi sikkert osteoporose og en del andre, dårlig hørsel og syn og sånn i tillegg. Men mannen vår er eldre enn oss, han er enten død eller pleier hjem, men i hvert fall ikke i stand til å ta vare på oss. Slik at vi har en behandling som må settes inn på en helt annen måte, sånn prosedyre for kvinner og hjerteinfarkt, finnes ikke. Finnes bare på menn, fordi at du tenker liksom bare hjertet. Mens tilstanden vår er annerledes. Slik at de forskjellene her er ganske viktige. Var det kanskje enklere før, når en mann var en mann og en kvinne var en kvinne? Fordi at da var det litt sånn altså at menn var på en måte, altså i gamle dager så var mannfolk mannfolk, de drakk og de tidsstilt, og de på en måte jo mer de drakk, jo mer mann de var i. Altså sånn jo mindre snakket de også, altså sånn den der, min helt var Morgan Cain i min ungdom, Mick Jagger, Morgan Cain. Clint Eastwood, og det de hadde til felles var sånn at hvis du tenker Morgan Cain, så har du ikke lest han, sånn at han kom inn på bara, sånn at han hadde ikke noe språk i det hele tatt, kjempetraumatisert, kom inn på bara, og så bare bestilte han en whisky, han har vært ute og drept folk og sånn, inn på baren, og så sa han en dove, så bestilte han whisky, så fikk han flaska, så kvelde han ned på flaska, og så sa han bare død til den vakre seniorita som satt bort i en krok, og så gikk de opp trappa, hadde heftig sex, og han sa ikke noe særlig, og når han var ferdig med det, så tok han på seg cowboybukser og cowboybelte, og så altså ikke har en gang, sant, redde til solnedgangen, og senioritaen satt igjen. Den gutterollen er helt ut. Vi skal nå ha androgyne menn. Androgyne menn, de kan snakke om følelsene sine, de går til og med på kurs. Norske ledere går på kurs for å kjenne på følelsene sine, sitter i gruppeterapi, kjenner på, oi, en følelse der, og du har en følelse, og her føler du, og her føler deg, og det er helt naturlig å føle, og de snakker med deg, og masse, de snakker etter sengs, altså moderne menn skal kunne snakke etter sengs, de skal ikke kunne drikke seg drit av full for å sjekke deg opp. Moderne menn sjekker deg opp, er du? Snakker om litt kunnskultur, varme følelser, nære følelser, helt naturlig, så er de vakre, moderne menn er vakre, sånn ser moderne menn ut.
Jeg leste i sånn trendblad i går at hår på kroppen kommer sikkert tilbake, men ikke for om cirka 10 år. Det ut, altså sånn menn skal være vakre, glatte, mjuke, sånn skal de se ut. Sixpacken er jo ikke lenger, det er jo ikke lenger alkohol, det er jo denne magen med hele blodoblikken, det er jo sixpacken. Deffe vet unge gutter hva det for noe. Det når du da trener, så går du inn, og så virker deffe her. Ja, sant. Det noe unge gutter som vet det. Det handler om sant, at du, etter at du har trent, så går du inn i bastu, så svir, og så sitter du lenger, slik at du får svidd ut av det underfettslaget, slik at når du går sånn, akkurat under huden, slik at når du går på byen, så sånn, kan du kan vise hele muskelspillet ditt, altså. Ja, med hårene, så vi får sett alt her. Og sånn skal moderne mennesker, de kjempeforfengelige. De røyker ikke, og de veldig forsiktige med alkohol. De boler litt, spiser litt sånn medisiner for å ordne musklerne sine og sånn. Spiseforstyrrelser, finnes skåler du sier nå, de hevetal på kontoret hans. Jeg har en venn av meg som er plastikkjul. I gamle dager var det bare kvinner, og så var det menn med snorkoperasjon. Nå er det 50-50. Nå kommer menn her. Sixpacken, den kan du få for 30 000. Da kan de fettsuge deg, og så kan de legge inn sånne silikoner. Har du den gang for alle? Og han sier at hans marker er menn, det er, de er mye mer rette på menn, de er mye mer kjøpesterk, og de er like forfengelige som kvinner. Han sier at den androgyniserte mannen feminiseres og blir opptatt av utseendet sitt. Mens den der androgyne kvinna, hun blir litt sånn Morgan Cain. Tøff i trynet, stor i kjeften, hun røyker, hun drikker whisky. Altså, mine døtre vil si at rødvin, mamma, det er for gamle kjæringer. Det er blondegardiner, gamle kjæringer, med sånne dype samtaler. Det gjør ikke moderne jenter. De hiver seg rundt, ned med whiskyen, hotshotten, og så er de tøffe i trynet. Altså, sånn, altså, lett å se det på sånne detektimer. Altså, i min ungdom var det Derek. Han var mann, og hvis det var dame med, så var det enten kontordame, eller så var det hun som var død. Sånn, men nå er de sånn. Sant? Nå er de Morgan Cain, og de skyter, og de er traumatiserte, de snakker ikke om følelsene sine, og de drikker whisky på bar. Og det kjønnsrollemønstret her, den mest trendige jenta i gutten på videregående skole, er utsatt for minst drikkepress. Den mest populære jenta på videregående skole er utsatt for mest drikkepress. Tar forskning fra Harit Bjelle Nilsen sin forskning. Altså det er de mest trendige jentene som får det sterkeste drikkeplasset. De er de mest populære. De mest populære, de røyker og drikker sannsynligvis. Og det er veldig annerledes enn mormora mi, altså. Hun drev på med ta en gang i året. Og kroppen vår er jo ikke blitt forskjellig. Sånn? Så det er ikke tilfeldig, sant, at vi lefler med den der. Gassetten, den går i Bergen. Fri syre, eller syretale, sant? Og det er ikke tilfeldig at det er en vakker, ung jente som de bruker. Spille på det. Moderne. Det moderne å bryte normer, grenser, bli tøff i fleisen. Og så sliter vi med et kjempeproblem. Og det er at kompetansen på kvinner og rus, som jeg sa innledningsvis, er bitte liten. Sant? Altså, 70% av de som er i rusfeltet er menn. Forskningen er enda mindre. Ja, det som sa, gi meg all forskning gjort på dette her de siste 30 årene, jeg skal se på kun én faktor som ser på kjønn, så finner du at under 10% av datamassen er jenter. Og hvis dere ser på i dag, så har vi fått noe sånn bedring på, altså jeg synes det var artig å se på en del hovedoppgaver som kommer på kvinner og rus etter hvert. Masse veldig bra, og det er det på de som tar rusutdanning etter hvert. Det er en del veldig bra oppgaver på kvinner og rus, men på doktorgrad, i Norden har det vært én de siste årene, og det er en Karin Trulsson sin, som er knallgod, en svenske som har skrevet om stoffmisbrukere. Ellers har jeg ikke sett den eneste en som har gått på kvinner og rus. Så jo høyere opp liksom, på det akademiske posisjonsnivået, jo mindre faktisk ser vi av. Altså. Og det betyr, altså det er under 3% av studiene som er rene kvinneundersøkelser, det betyr at resten handler om menn. Så det betyr at ja, noe så banalt som litt, jeg tok 100 mennesker i sin beste alder, sånn mellom 40 og 60 år, og sa 90 kvinner og 10 menn, og sa følgende spørsmål, er det bra å drive på med knipøvelser for å unngå urinlekkasje? Så ville 90% sagt det er grådig bra, og spesielt hvis du har født mange barn, og så ville 10% sagt, nei, dette vet jeg ingenting om. Så tok jeg med forskningen min, gikk det på Aker Brygge eller noe sånt i Oslo, til en menn og sa, jeg har forsket på menneskeheten, og dere skal nå begynne med knipøvelser for å unngå urinlekkasje. Men da hadde jeg vært på første siden, da hadde jeg vært verdt den verstingeprisen da.
virkelig. Men dette gjør vi i kvinnelige rusavhengige hver eneste dag. Vi gjør det i forhold til forebygging hver eneste dag, og vi blunker ikke engang. Og vi gjør det i forhold til menn innenfor psykisk helsevern. Akkurat på samme måten, uten at vi tenker hvordan forebygge angst og depresjon hos menn. Jeg har ikke sett eneste kjønnsspesifikk tenkning for i det hele tatt. Jeg har ett minutt igjen. Sånn er forskningen, hvis vi lurer på det. Den handler om at det er rotten, dyreforsøk, stort sett rotter, stort sett kastrerte mannerotter, bygger mye ruskeil til kunnskapen sin på nå. Og kvinner, de utelukkes, enten så er de gravide, eller så ammer vi. Vi har alvorlige menstruasjonssykluser, overgangsalderen etter, det er jo ikke spesielt spennende allikevel. Og det er ikke normalt at du sier at leger vet så lite om kvinners sykdommer, at hvis du er pasient i Bergen, så øker det sannsynlighet for at du blir tatt prøve av å sende til Haukeland, øker med at du er mann. I kraft av at du er mann, så blir du henvist videre. Fordi at når du er kvinne kommer og er litt sånn merkelig syk, så sier kanskje legen, er ikke dette bare angst da? Og som sagt, så er det ikke fordi at legen er slem, det er for at det finnes ikke kunnskap på det. Det er et kjempeproblem vi har. Jeg er helt overbevist om at det vi er nødt til å gjøre, er at vi må tenke en bevisstgjøring av kjønnsroller når vi jobber forebygging. Jeg tror vi er helt overbevist om at vi er nødt til å tenke at noe av det vi driver på forebyggingssiden skal være egne jentetiltak og egne guttetiltak. Noe av det morsomste jeg har vært med på, det var en dame fra Fyllingen som ringte og sa at jeg og min mor driver og jobber med noe, vi er så redde for at det ikke er profesjonell. Kan du komme og se på det? Kan du kvalitetssikre det? Så kom jeg inn i Fyllingsdalen som de hadde da fått noen penger i fra kulturetaten. Og det var en mor og en datter som hadde plukket ut risikojenter i Fyllingsdalen med ett mål for øyet, det var å feminisere dem. Altså få dem til å skjønne og bli trygg på seg selv som kvinner. Og jeg sier ikke at dette gjelder, altså det finnes masse jenter som er sånn tomboy-jenter, og det er helt ok. Hvis man ser på de jentene som sliter, altså de jentene som virkelig har trøbbel altså risikojentene er eldste jenter i en søskenflokk, veldig ofte har foreldre med et rusproblem, og har et dårlig forhold til skole, og har et veldig dårlig forhold til venninnene sine, og har veldig få bestevenninner, og hun kan veldig lite rette språket, jentespråket. Altså, Hanne Hoven snakker om toalettpratet. Altså, det er bestevenninnen som du har med deg innerst inne på toalettet og forteller alle hemmeligheter til. Risikojenta sprenger hemmeligheter med en gang du har fått veie på det. Du går inn på toalettet med venninna si, jeg har logget med den og den, så går du til kassa og sier, vet du hva, Lisa har logget med Pierre. Altså, de har ikke språket inn på kvinnelighet i det hele tatt. Og de har ikke lært det fordi at de har ikke hatt den der feminiseringen som en del av oss andre får inn med morsmelka. For når du blir trygg på det, så kan du også gjøre mange andre ting. Slik at noe av det som ser ut til å være bra, det er å lage tiltak som faktisk feminiserer disse jentene. Altså lærer de kvinnekompetanse, bevisstgjøre de tydelig på kjønnsroller. Og denne gjengen i Bergen gjorde akkurat det. Tok disse risikojentene, som var litt sånn alene, hadde ingen bestevenninne, var litt sånn det, satellittjenter. Og så hadde de sammen, så sa de, dette er tiltak bare for jenter, og ingen andre skal inn. Vi skal gjøre to ting. Vi skal lage mat, og vi skal unngå Thousand Island og ketchup. Det skal vi gjøre, og så skal vi lære dere å få av dere halvparten av sminka dere driver på meg, slik at vi sminker dere bra, og så skal vi lære dere å gå på noen måte. Så brukte de systematisk sånn matlaging, de lærte å sminke seg, de lærte å gå, de lærte alle de tingene, og så lærte de sånn jenteprat. Så hvordan snakker jenter sammen, det er veldig forskjellig fra jenter, altså hva en flørt og hva en venninneprat, og de tingene de lærte de, og så kastet de ut i skolen igjen. Og så du at disse jentene skjønte språket mye bedre til venninnene sine på skolen, og så igjen gjør at de adopterte. Det betyr ikke at jeg vil tilbake, og vil aldri tilbake til 50-årige tradisjonelle kjønnsrollemønster, men det betyr at jenter og gutter de trenger forskjellige måter å utvikle sin kjønnsidentitet på, fordi at den er så forskjellig. Her siste skal dere få mat. For den er kjempevesentlig, altså det ser ut som at jenter utvikler sin identitet, og nå snakker jeg veldig røftlig, og jeg vet at det er store intergruppavariasjoner, sant? Skal du med på det? Men det ser ut som at jenter utvikler sin identitet gjennom relasjoner til andre.
Altså, jeg blir en OK dame fordi at jeg tar vare på andre. Jeg ingen kvinne i så henseende i kraft av at jeg er klinikksjef. Snarere tvert imot. Altså, da må jeg bevise at jeg en kvinne i tillegg til at jeg en klinikksjef. Mens menn i mye større grad utvikler sin identitet gjennom å avgrense seg og konkurrere. Sånn, best i noe, best i spill, best i fotball, gir en identitet. Mens for jenter så er det å kunne denne språket som er den gjensidige. Er dere med på? Og det betyr at risikobarn trenger dette her. Altså i risikobarna våre så trenger vi å lære dem disse ferdighetene. En risikogutt trenger å bli god på noe. Altså, Torsen, han trenger å kunne være på toppen av liksom, pyramiden en eller annen gangen. Altså, hvis du lærer å bli god i fotball eller noe, så er det bra. Mens jenta, risikojenta, må du lære at hun må lære seg relasjoner. Janne Beiker, en dansk barnepsykolog, er helt systematisk på det når hun jobber forebygging i skolen i Danmark. Gutta, sier hun, de mekker båter, og de gjør ting, de lærer fotball, dataspill, og så kan de det, og så er det greit. Og jenta, sier hun, det er så enkelt, sier hun, så tar hun de i en ring, setter de i en gruppe, så sier hun, hva vil det si å være venninde? Og så øver hun opp venninnekompetanse på disse ungene, og så når hun ser at noen blir bestevenninde, og så forsterker hun det, altså forsterker sånn bestevennekompetansen, og så sier hun, når du kan se at dette holder, så hiver hun de ut i samfunnet, så får de greie seg selv, og da går de greit mange ganger, sier hun. Men det er det de trenger, altså. Så når vi lager forebyggingstiltak som er lik for de to her, så spisser vi ikke tiltaket våre nok til at vi treffer disse jentene, og kanskje også ikke disse guttene. Vi treffer lettere disse guttene gjennom biljardklubben, når de står og spiller biljard og jentene ser på. Det gjør vi, men vi treffer de mye, mye bedre ved at vi gjør de tingene her. Fyllingen har de erfaringene, Sogn og Fjordane har en del av disse erfaringene, Danmark har masse erfaringer med det. Og i Norge er det veldig, veldig få som bruker det, og jeg tror at her er det et ukjent potensial altså, i skolen.